Ja, da tenkte jeg at vi skulle fortsette på eksamensettet fra 2013. Vi kommer til oppgave B3, hub. Da skal vi lage en funksjon, hub, som tar inn kampresultatet i to parameter. Da skal det være mål til hjemmelaget og mål til bortelaget. Ut fra det her så skal funksjonen returnere H hvis det er hjemmeseier, U hvis du har gjort, eller B for borteseier. Hvis vi åpner Access da, så kan vi lage oss et nytt blankt skjema. Vi går i designmodus på det. Dette kommer vi til å trenge. Vi skal jo ta imot to parameter. Den enkleste måten å gjøre det på kjapt, det blir jo bare å ha to enkle tekstbokser. Tegner vi den igjen, så bruker vi Ctrl-C til å kopiere, og Ctrl-V til å lime den igjen. Da kan vi si hjemmemål og bortemål. Sånn. Kan vi gi navn til tekstboksen. Tekst hjemmemål. Tekst bortemål. Så må vi også ha en knapp da, for å kjøre selve funksjonen. Da er det bare å trykke på kanseller. Da kan vi si... Nå får du ta da. Nei. Sånn, og så går du til event, on-click, som vanlig, og har tre prikker. Da får vi jo koda. Siden vi skal lage en funksjon, så er vi nødt til å skrive den over subben her. God praksis er å samle funksjoner øverst eller nederst i koda, men de vil fungere så lenge de ligger utenfor en sub. For det er på en måte sin egen prosedyr i seg selv. Da kan vi skrive private function hub. Hvis vi ikke hadde skrevet private function, men public function, da hadde utgangspunktet kunne fått tilgang til den fra andre skjema. Det har vi sitt behov for akkurat nå. Det er en fin måte å benytte seg av det på, hvis du skal bruke samme kode over flere plasser. Det er at du kan legge til en modul her. Hvis du legger til en modul her nå, og setter funksjonene som public, så kan alle de forskjellige skjemaene benytte funksjonene og vil få dem opp. Sånn. Inni her nå skal vi skrive, vi må jo også ta imot to parameter. Da blir det hjemmemål, as long, bortemål, as long. Altså en lang integer. Det den skal returnere er, det var jo bokstaver, det vil altså si string. Hvis vi ikke angir noe her oppe nå, så er hub en variant i seg selv, som vil ta en type etter hva innholdet er. Det er en litt dårlig måte å programmere på. Det beste er å være spesifikk, sånn at du vet at disse blir noe uforutsett. Derfor kan vi si s-string. Da vil den uansett returnere en string. For å sjekke ta noe, så kan vi kjøre en enkel if-test. Da kan vi enkelt og greit si if hjemmemål større enn bortemål. Da skal jo hub returnere h. Når vi da legger den stringen inn i hub, da vil den returnere det. For den navnet hub, det er i seg selv noen variabel. Alt som legges dit, det er det som funksjonen vil returnere. Så kan vi eventuelt si hvis hjemmemål er mindre enn bortemål. Da vil hub bli b. Og blir det ingen av dem, da blir jo hub lik u. Da er vi ferdig å sjekke. Det er funksjonen hub. Så for å teste at det fungerer som skal, så kan vi ta kalle funksjonen her nede. Da kan vi si hub. Hvis du skriver på parentesen her, så ser du at du får opp den autofullføren, som er den typiske access. Hjemmemål, det var vel mye tekst hjemmemål. Og så har vi bortemål. Det kan vi legge i en messagebox, for eksempel, direkte. Og vi lagrer det. Da skal jeg utgangspunktet resultatet komme opp i en messagebox, hvis det er gjort det rett. Når vi går hit, kan vi gå i form view. Kan vi si to hjemmemål, ett bortemål da. Bra hjemmeseier. Hvis vi sier 2-2. Nei, da ble det jo gjort. Men hvis det er 2-23 da, eventuelt, da ble det borte. Det vil altså si at
Det trenger ikke være mer annonsert enn det der.